Hei, jeg heter Robin, og jeg 44 år, og jeg ror fiske på min egen båt. Vi da tre mann ombord båten, og det Kon Arve Sivertsen som har rodd med meg i 12 år. Og han en dyktig fisker som har sin bakgrunn fra sin far, og så det da min egen bror, han Torbjørn, som har rodd med meg i 4 år, og har da samme bakgrunn som meg. Jeg har nå fått guttedrømmen min oppfylt med det å drive sin egen båt og ha alt for seg selv. Og det har vært et blodslit å komme hit, men nå det verdt det. Å se min far jobbe da jeg var yngre, det var artig. Og han fikk jo båt da jeg var guttunge og selv. Og jeg vokste jo opp da i den båten, og det har vært kjempeflott og oppmuntrende. Og det livet rundt om han pappa i den tida, for at alle rodde jo fiske, og både hans kompiser og mine kompiser. Så det var flott. Det at jeg ble fisker, det har vært ene alene min besluttsomhet. Og det er det jeg drømte ikke om ennå. For det var, fra man var en liten neve stor, så var skumann i fiskerbåten. Han Robin var veldig interessert og i det som var i rorhuset, og jeg så en veldig klar skipperspire, for å si det sånn. Så var han jo ivrig å være i laget med meg i rorhuset, for eksempel, og spørre hva det var, og hva det var, sånn, av instrumentet og sånn. Men man så jo, sånn som foreldre, eller sånn som far, at sånn som min del, hvem som var mest interessert, og det var Robin. Men pappa tok meg jo direkte ikke med på turen. Det var jo vi som tok initiativet til å være med på skyen, for vi likte det så veldig godt og så opp til pappa. Og vi tok jo alle fridager og helger og ferier, og av og til skulka på skolen for å være med på havet, og til slutt så fikk man jo lov å begynne i deres ferie, så gikk jo båten likevel, og da fikk jo vi lov å være mannskap og i feriene våre og tjene litt penger. Han var jo med, det var jo livet, etter så jeg forstod da, at å få være med på havet, det var jo kjempebra, og han var, de var, både han og broren, de var jo veldig ivrige å være med. Men Robin har en veldig spesiell interesse for båt. Da jeg var 12 år,
Da har jeg jo min første ulykke ombord båten. Det var vinter, og det frøs jo på dekket, og der glidde jeg og ødela da neven. Og han pappa så ikke det der. Han. Så jeg var bare fremme, og der ikke de så meg, og så var jeg og kikket på neven, og så puttet jeg han i handsken igjen, og så gikk jeg i messa og sette meg. Jeg var livredd for han pappa skulle bli sint for at jeg hadde vært og ødelagt neven. Men til slutt så greide han, Torbjørn var jo med han også. Og så jeg greide jo ikke å skjule det lenger. Så det var jo egentlig broren som kom opp til meg og fortalte at han hadde skadet seg i fengen. Og da for jo jeg ned i messa og så det her elendigheten. Og da var det jo full spiker på land og få han til lege og senere på sykehus. Så jeg møtte en del av en finger, og resten er sydd og lappet på, skjevt og skakt. Og. Men jeg møtte ikke mot det for det. Jeg skulle jo fiske båten etterpå. Men jeg tror det var meg på skyen med bandasjer og alt på nevene. For det om jeg ikke kunne gjøre noe, så var jeg nå der. Robin begynte å jobbe på min båt, da var han bare, ja, etter skolegang 16 år. Jeg følte det var en lettelse å få begynne å ro på et normalt vis, og slippe å tenke på den skolen og irritere meg over og skulle ha den skolen som jeg ikke har noe interesse ut av. For at skolen var ikke mitt. Det var å lure seg unna til alt, og ofte bare gikk man midt på dagen, og så tok man bussen, og så for man til Kleppstad, og var lamme der, og det ble mye skulking. Jeg skal innrømme det, og jeg har aldri brydd meg om skole. Men det var veldig godt og flott, og det var hardt til å begynne med, for jeg skulle gå hver dag på jobb. Så det var jo hardt å komme inn i, for å bli godtatt hos de andre, at man var jo tross alt en skippersønn som kom inn. Så man måtte stå på for å bli godtatt. Det var jo artig å få lov å slippe den tungskjæringen og fryse på nevene ut på kajen. For når man var kommet til fiskebåten, da følte man at da var man blitt litt eldre og kunne være litt voksen, for en gangs skyld. Å ha en jobb å gå til, og det her, det var svært stort. Selv da, å ha en jobb å gå til. Det var veldig lett for meg å ha Robin sånn. Han var veldig lydig og hørte hva jeg sa og sånn. Det var jo deriblandt med bøting av bruk og sånn der. Så hva måtte man jo vise og forklare. Og, Det tok han veldig fort etter, sånn. Når jeg forklarte en gang, så lærte han det, eller sånn. Jeg tror det var en veldig drøm som han så ble oppfylt. Der er nota vår. Thank you.
masse fest! Jeg jobbet hos han pappa i, ja, til jeg var rundt 21. Da fant jeg ut at nå har jeg lyst til å utforske litt mer på litt større båter og være litt mer borte. Og, så da begynte jeg da med onkelen min, og han har jo en stor båt. Og der ble det litt mer penger, men også mye mer arbeid, og man var jo borte på månedsvis. Og, da jeg var med han pappa, så var vi jo hjemme stort sett hver kveld. Og når jeg begynte med de større båtene, da gikk vi på Finnmarska og var borte 2 måneder og 3 måneder i gangen. Og jeg vet jeg var 5 måneder i et strekk på Finnmarska uten å være hjemme. Så da fikk jeg et bra liv. Og da egentlig da jeg begynte å fatte interessen for rorhuset, for at onkel Svein han tok meg med mer og mer opp i rorhuset, og jeg fikk lov å begynne å styre og det her, og med maskinrommet. Jeg har jo maskin og tok meg av det der. Og, så det var vel da man begynte å få den store interessen for styrehuset. At man skulle drive egen båt etter hvert. I 1995 var det en søskenbarn av meg som kom og spurte om vi skulle kjøpe båt i lag. Jeg vurderte noe att og fram, og så ble det til det at vi kjøpte båt i lag. Like stor som den jeg var på, med onkel Svein. Men det gikk bare et år, så var jeg så lei av han søskenbarnet mitt at jeg ville trekke meg ut. Jeg har fått salg på mine aksjer og i det hele tatt. Og ja. Men til slutt så kjørte han hele greia konkurs, for han var redd for å få konkurranse i styrehuset. For jeg var jo bare vanlig dekksmann da. Så gikk jeg tilbake til onkel Svein, men i 1999, da ble jeg spurt om å drive en båt på vinteren i 1999. Og da så jeg opp hos onkel Svein, og så drev jeg den båten i vinteren i 1999. Og når jeg har rodd vinteren da i 1999, bestemte jeg meg for at nå skal du ikke drive for andre, nå skal du begynne å arbeide for deg selv. Så i 1999 om høsten begynte jeg egentlig å forberede bankene og det her på egenkapital og alt det her og lån og det. Så i juni i 2000, da tegnet jeg alle kontraktene og fikk alle papirene i orden, og da var jeg skipper på min egen skute. Og den døpte jeg til Ida Beate. Jeg har 2 nydelige små jenter, de første onkelungene mine. Og Ida og Beate. Så jeg kallet båten opp etter. Så det var stort. De første årene var slitsomme. Små kvoter. Og til dels dårlige priser. Jeg fisket alle mine kvoter, men det strakk ikke til. Det ble bare sånn halvveis, og så var det å lite på bankene, og de var veldig snille. Men så i 2004 så sa de, nå har du 3 valg. Enten selger du båten, eller så går du konkurs, eller så kjøper du opp han far din. Han pappa. Så jeg heiv meg i bilen og kjørte til Rysstad til han pappa og spurte om vi skulle fusjonere i lag. At selskapet Ida Beate kjøpte opp han, og at vi fikk 2 kvoter på 1 båt og fikk et grunnlag for å ro videre. Og det sa han pappa seg veldig til. Og så i 2004 om høsten, i september-oktober, så var jeg og pappa kompanjonger, og da var vi kommet til lag på samme båt. Så selgte vi da Ida Beate, så brukte vi da hans båt som heter Sandflu. Det ble jo da, ja, 15-16 år minst forlot jobben, og så til vi startet på nytt igjen, sånn har sagt. Ja, det var både spennende å få Robin tilbake. Veldig bra at den tradisjonen som jeg fikk med min far. Det var jo gått nesten en 10-årsperiode, så vi ikke
har rodd i lag på. Og det var egentlig godt, for jeg og pappa, vi har bestandig vært gode buser i lag. Det har aldri vært noe sånn der. For da jeg rodd med han, så var det han som var sjefen, og det måtte man bare respektere. Og jeg har jo rodd så mye da når jeg kom tilbake, at med andre skippere, at jeg respekterte han pappa, at han var... Han er jo tross alt 25 år eldre, så man må jo respektere folk som er eldre enn deg selv. Jeg og pappa, vi har bestandig vært gode busser, sånn sett. Vi har aldri hatt... At du ikke kan flåse litt med kjeften av og til, det skal jo godt gjøres med far og sønn opplegg, men generelt så har det gått utrolig bra. Så ville han pappa ha en ny båt før at han slutta. Og den båten har vi da i dag, så heter Ida Beate. Jeg så nå avventissement på båter og greier, og så foreslo vi at med Robin, om vi snakket nå om det, og om at vi skulle få oss en mer moderne båt og mer moderne utstyr. Og vi var veldig enige, og vi reiste i lag og så på båten, og det var bare velstand. Etter det så var det jo Robin som overtok rorhuset og kommandoen der. Det var en helt annen båt, en helt annen oppsett, en helt annen... Ja, alt ble på en sett og vis nytt for meg. Jeg så jo det at med den nye båten så var han, Robin, veldig kvalifisert til jobben i rorhuset. Det var jo litt underlig til å begynne med, sånn at det var jeg som var sjefen og stå og køk på han. Det var samtidig også litt sånn der han godt og litt sånn, ja, hva jeg skal si? Man vokser jo litt. Vi kjøpte da ny båt i årsskiftet 2007-2008. Og båten var jo helt grei det første året. Men så skulle vi jo... Først kjørte vi nå giret sunt. Og så skulle vi nå ha inn en ny loddbåt, og da var jo hele bunnen opptært. Men det meste gikk det på forsikringen, men vi lå jo mange måneder i kaja og verste kaja. Så det var en 3-4 år der vi kostet mye på det der greiene. Vi har vært langt nede i selskapet. Men nå har vi bygd oss opp igjen, så nå... Og har det meste nytt og fått kosta på og fått vekk alle de her sykdommene. Så nå har vi en steike i en båt. Ja, etter at vi etablerte den nye båten som heter Ida Beate, så fikk jeg problemer med ryggen. Det ble ryggeproblemer og greier. Så jeg hadde jo et avbrekk med at jeg var og operert ryggen. Han pappa ble syk. Nå er ikke jeg 100%, men jeg mener det var i 2009. Men det var ikke noe sånn der
Vi fikk inn en ny mann, og jeg reagerte ikke så mye på det, for at jeg var så vant med at det var jeg som tok alle ballene, og var det skruving og var det problemer, så var det jeg som var. Han var jo der, han også, men som regel så var det jeg som var hovedskruver og i det hele tatt for å ta vare på det her. Og det kan jo Hege svare på. Alle søndagene, det er vel ikke en søndag at ikke jeg har vært 2-3 timer på Kleppstad og gjort forskjellige småting for å være klar til det til mandag igjen. Det ble litt sånn turbulent for min del. Det påvirket jo måten at jeg måtte jo være på land, og det var jo selvfølgelig surt for meg, for jeg har jo ikke lyst. Lysta var jo å være med og være i lemme av Robin og fisk. Så det var jo litt, det var jo en liten nedtur for meg å forlate båten. Jeg tror man vokste litt på det, at han egentlig gikk litt, at han gikk på land. For at når han rodde, så visste du at du har jo støtte fra han. Men når at han gikk på land, så var du nødt til å ta hele støyten selv. Og det vokste man jo litt på. Kanskje sansene blir litt, du må følge meg mer hele tiden selv, og alt oppe på dekket, så han tok seg mye av med smøring og sånn her, det måtte du ta deg av. Og så egentlig så tror jeg det var en oppgave jeg vekste litt på. At nå var jeg alene om det, og da har jeg ikke noen å støtte meg til for å kunne laste litt arbeid fra meg. Med litt vedlikehold og sånt. Ja, Robin har jo tatt over båten på full tid. Han har jo hatt båten nå i, ja, det har jo blitt noen år nå, så det funket veldig bra. Nå har vi jo kjørt stort sett skadefritt i 2 år på båten, og vi øker omsetningen i mellom 25% og 40% for hvert år nå fremover. I fjor øket vi med bortåt 40%, og nå er det ikke dette året gått enda, men jeg tror vi skal greie å øke det med 40% i år også. Og da må vi jo si at da går det bra. Vi tjener i alle fall penger nå. Nå har vi det bra, både båt og folk. Og skal bestyre det herren. Samtidig så du har familie hjemme, og det har ikke bare vært fine dager. Det har vært slit langt på natt, og mange, mange episoder så man nesten har tatt til tårene, for at nå iste jeg ikke mer. Men så har man hentet seg inn, og så har man vært over det, og så har man kommet seg litt ovenpå. Men nå ser jeg nå at guttedrømmen min er stort sett gått i oppfyllelse, for nå går det så bra at det er i alle fall ikke noen som skal komme og ta noe ifra meg. For Robin sitt vedkommende kan puste litt lettere. Nå har han jo broren med seg på, Torbjørn med seg på Ida Beate, han, Robin, og det går veldig bra. Jeg synes de samarbeider veldig godt. Det blir en annen tid. Det er skole nå. Nå skal de, når de er ferdige med ungdomsskolen, så skal de på utdannelse, og det er det få som går i fiskeryrket. Så jeg er ikke så veldig redd for det, for jeg tror det er mange familier som har sett i samme båt som meg. Med akkurat det der, for at vi blir mindre fiskere for hver dag. Jeg føler veldig godt at jeg har fått sønnene mine som arvtagere, det føles bra.
Fiske er jo det jeg har brunnet for siden jeg var en guttunge. Og det brenner jeg for enda. Jeg håper bare det at helsa mi kan være like bra om 10-15 år som den er i dag, så jeg får lov å holde på med det her til jeg er 60-65. Det er det meste jeg ønsker. Jeg vet jo ikke hvordan framtiden vil bli for familie og sånt, og for at om det er noen som skal overta i det hele tatt etter ja, meg og Torbjørn. Da. Det er jo nå i de helt senere årene at jeg har begynt å tenke litt på akkurat den der familie tradisjonen, eller tradisjon, det er jeg tror ikke jeg tenkte over det sånn i den forstand, for jeg trodde jo kanskje det kunne komme flere etter. Men det ser ikke lyst ut for Hansen-familien, for å si det sånn. Jeg vet ikke hvordan jeg skal føle det, for vi har jo vært innforstått med hele tiden at her er jo ikke noen som kan ta over. Men så har jo Torbjørn en toåring. Så vi vet jo ikke hva det blir om 15 år av den karen. Det kan jo bli, han er jo morskos skal ombord båten i dag, så det kan jo være det blir en framtidig fisker. Men jeg skal nå i alle fall sette mine spor i bøkene for at jeg skal nå bli nevnt. Jeg skal nå i alle fall ikke bli glemt i familien. Det er noe som brenner sikkert. Thank you.